5, 4, 3, 2, 1, kjør! 80, 6 høyre, 50, 6 venstre minus, lang, åpner over krønn, hold høyre, 80, 6 venstre minus, til 4 høyre pluss, åpne lang, 150, seks venstre minus halvlang, 80. Seks venstre minus halvlang, 80. Fire høyre, halvlang, 80. Krøn til to. Krøn og til to venstre, lang, 30. En høyre pluss, lang, 200. En høyre pluss, lang, 200. Seks venstre minus, 150. To venstre minus fast, til fire høyre, 150. En venstre i veidele, ball inner, 150. Krøn, 250. Seks høyre, 200. 5 venstre 30, 4 høyre minus, nype leit. Nype leit, 80. 5 venstre minus til asfalt, 80. 5 venstre pluss, 100. 5 høyre minus, 150. 5 høyre pluss, 80. Og to venstre åpner 200. To venstre åpner 200. Å, fy faen.